Vet du, jeg har følelsen av når jeg hører sånn øppertennkåring, så er jeg liksom følelsen av å sitte som en sånn liten pjøkk. Pjokk i korte bukser og sånn. Nei, vet du hva jeg føler seg av? Å stå som en sånn liten innpakket pjøkk og stirre. Er vi der igjen? Ja, da var vi der igjen. Og se inn i en sånn stort juleutstillingsvindu eller sånn. Stå som en sånn liten på utsiden i kullen og titte inn i en sånn stor og glittrende verden der. Berømtheter spankulerer ubesværet fram og tilbake, og cocktailselskapenes og politikernes og stjernes. Elektriske tog går veggimellom på innsiden der. Ja, det glittrer, ja. Og du ser Lego-kombinasjoner, ja, som du aldri kunne drømme om. Jo, men det er en sånn fantastisk... Og du står utenfor som pike med fyrstykkene. Ja, står der, ja. Nei, men du vet, det var det store før i tiden, det å dra inn og se på juleutstilling, men det gjorde man jo sjelden midt i september, selvfølgelig, altså, det var jo ikke startet, altså. Vi var vel litt på Vivanka allerede med det bildet der, men det er noe med det med lengt. Hvem var på Vivanke? Ja, noen om det her kan komme så fort. Nei, du, det er noe så. Det... Er det noe du vil tilstå? Er det noe du vil snakke om? Er det noe du vil legge ord på? Er det noe du vil føle deg frem til? Er det noe du, jeg skjønner at det er noe som her som butter. Er det noe sosial nedlagsfølelse som gjør at du føler at du... At det liksom ikke når opp? Kaffe, ja, håper å si, champagne og kaviarverden blir det aldri til del. Du blir sittende der med noe posteier og annet dumt. Sittende med rester og restemat og sånt, vet du. Men det er både godt og sunt, det. Jeg skjønner bare ikke en ting. Vi har jo vært hjemme hos deg opp til 100 ganger i uken. Ja. Jeg får alltid rester. Men en eller annen gang må jo det som du serverer meg som rester være nytt. Jo, men det er så lenge siden, så vil jeg ikke tenke på hva jeg er. Men når vi har blåst av støv og muggen og så videre. Ja. Men en eller annen gang må du ha brakt disse tingene til hus, mens det er noen datostempling ennå gjaldt. Men snakket vi ikke litt om dette her i forrige sending, altså for en uke siden? Det der med våre positive erfaringer fra speiderbevegelsen, da. I hvert fall jeg gjorde det tålig godt ut på Skaugum i sommer, da det gjaldt det der med steking av muggent brød over åpen ild, for eksempel. Ja, der jeg har fundamentet i mitt kosthold. Ja, men jeg får jo alltid rester av deg når jeg kommer hjem til deg. Ja, det er klart, jeg orker ikke spise opp alltid muggent brød selv, så nå blir jo alltid overst, vet du. Så det er jo forklaringen. Jeg hadde ikke tenkt det sånn. Nei, men det er en ting... Nå kjøper du mat når jeg er på ferie? Nei, kjøper mat... Butikken, vanlig butikken. Ja. Pleier å kjøpe litt i noe... Jeg kjøper gjerne i begynnelsen av november, for da har jeg liksom gått over jul, så kjøper jeg gjerne i mars, og kanskje litt i sommeren. Så jeg bør komme i begynnelsen av november, altså? Ja, hvis jeg skal ha fersk mat, så... Men det er en ting jeg har lyst på. Det skal være artig en gang å ha tid til å få hørt litt radio. Har du gjort det? Hun sa så, hun er i Nancy Griffith da. Grancy Niffitt. Er det sånn der? Jeg tror vi kaller henne Nancy Griffith. Jeg er i likhet med hva hennes mor hadde uttrykt ønske om i sin tid. Ja. Du får liksom sagt det på den riktige måten hele tiden, da. Ja, si ikke det. Skal vi offre litt grann tid på det kolossalt fremskutte og til overdådighet premierte norske kulturliv? Jeg er jo ikke den personen som springer herda av meg og sliter ut forferdelig mye skopremierer. Nei, du er jo han som går til kinovakta og ber ham forklare deg ting på Daffy-filmer, du. Ja, ja. Men jeg får jo med det og det må da. Jeg synes jo for eksempel at Snøhvitt er rå, synes du, det vet jeg. Ja, jeg synes det. Og nå... Lady og landstrykeren kommer med norsk tale nå, så kommer du for med deg det nå? Ja, det kommer jo nyen her nå, vet du. Den der Bumpy Lady for AIDS. Åja, det er en sånn oppfølger, ja. Ja. Akkurat, sier du det, ja. Nei, det er ikke noe for deg, den bruker jeg ikke se. Nei. Du er så tanderatte. Men
Nei, men altså norske Knut, bare en ting. Hva galt i å innrømme at man tander? At man har alle sine antenner, alle sine følelser ute, at man en mimosa, som jeg har sagt før, en mimosa på livets slotteteig. Jo, jeg er enig i det. At man ikke noen armert menneske, liksom, med armeringsjern langt inn til tredje ventrikkel. Nei, jeg er helt enig i det, altså. Jeg vil ikke, jeg er glad for at du er jomfruelig der og har alle sanser åpne og tar det innover deg og sånn. Det er derfor jeg har lurt litt på om jeg skulle for eksempel ta deg med på oppsetningene, teateroppsetningene til en av norsk scenekunsts virkelig feirede skikkelser. Ligger du på Merlin? Ja, men, altså nå skal, er det vel Norske Teater som skal sette opp Merlin, er det ikke det? I Stein Winges regi, og det er jo, Stein Winge er jo en ruvende skikkelse. Han bruker litt kraftige virkemidler, så det er ofte, det er der jeg lurer på om du er den rette publikummer. Så jeg har med nok sjokolade, så. Og lukke øynene når du begynner å bråke og sånt nå. Teppet går opp. Ja. Vi har nå sendt, i forkant av Merlin, så har vi latt vår medarbeider Tommy Sørbø titte på en av, hva skal vi si, Stein Winges mindre omtalte oppsetninger. Jeg tror det vil være riktig å si det på den måten der. Man går ut som et rikere menneske etter Stein Winges 6,5 times gripende oppsetning av Torbjørn Egners Folk og røvere i Kardemommeby. Gjennom sin frimodige regi gjør Winge livet i Kardemomme til en metafor for menneskeslektens rastløse vandring omkring i Oscarsgate og fra vugge til grav. All menneskelig brunst, pyntesyke, obskønitet og tørste setter hverandre stevne i Kardemomme. Ja, den blir til et mikrokosmos, der vi lærer våre grandtanters og naboers skyggesider nærmere å kjenne. Og slik som Dante i sin guddommelige komedie hadde Vergil som følgesvenn gjennom helvete, så er politimester Bastian i Espen Skjønbergs skikkelse vår trofaste ledsager gjennom Kardemommes irrganger. Allerede i åpningsscenen slår Winge akkorden an. Sangtekstene fremføres nemlig av en gruppe bulgarske kastratsangere, med musikk fra Gustav Mahlers mektige 8. symfoni. Man kan selvfølgelig diskutere hvor vellykket det er når Ulf Wengård, som barberer Syvertsen, synger dette i playback. Men det vitner i hvert fall om Winges evne til å tenke stort og internasjonalt. Stort er også Tobias sitt tårn. Og vi får en diskret antydning om gamle Tobias tilbøyeligheter ved at selve tårnbygget er erstattet med en 17 meter høy fallos i vannfast rosa sky. Den får en praktisk funksjon. For under det regnskyllet som Tobias tidligere har meldt, fyller Winge scenen og den nederste delen av teatersalongen med vann. I denne sekvensen opptrer for øvrig politimester Bastian i froskemannsutstyr, og den dagen han får surstoffapparatet til å virke, er jeg sikker på at også denne scenen vil føye seg inn i stykkets naturlige sammenheng. På premieren svømte Skjønberg seg nemlig fast i en dame med telemarksbunad på første rad, og da han endelig dukket opp etter noen minutters tukling, hadde han et meget intens ansiktsuttrykk, som denne anmelderen ikke så fort vil glemme. Jeg tror Skjønberg her er inne på en form for fysiologisk ekspresjonisme, som han med hell burde kunne utvikle videre. Også i utformingen av de tre røverne viser Winge sin dype originalitet. De bor i hver sin villa et stykke utenfor Kardemomme, og bærer alle masker som forestiller kjente menn fra Norsk Bank og Forsikringsvesen. Røvernes hattepuller er for øvrig formet som middels store kvinnebryst, så helt i Torbjørn Egners ånd. Kasper, Jesper og Jonathan har tidligere røvet en del thailandske piker til hjelp i huset og ellers, men har nå lagt sin elsk på tante Sofie, som i Winges oppsetning spilles av hans kone Kari Onstad. Intet mindre enn kostelig er den scenen der røverne bærer tante Sofie splitter naken i hengekøyen inn i pølsebutikken, her formet som en fallos. Det som skjer i pølsebutikken virket kanskje noe fremmedartet på de barna som fremdeles satt igjen i teatret. Men hos det voksne publikummet så denne scenen ut til å fange stor interesse. Og da røverne satte i gang, var det flere som nikket gjenkjennende på hodet. Det er ikke til å benekte at det oppstår enkelte tekniske problemer underveis. Laserkanonen som i siste akt skulle antenne Tobias sitt tårn, hadde for eksempel en innstillingsfeil, slik at den i stedet forårsaket en del tyngre, solariumlignende forbrenninger hos de som fremdeles satt foran i teatersalongen. Dette er imidlertid for pirk å regne. I en uforglemmelig forestilling som for alltid har satt sine dype spor
hos et involvert publikum. Ja da, Roy Orbison, The Blue Bayou. Hva bayou? Våtmarksområde, verneverdig, så klart. Myr, sumpland. Jeg var, tro det eller ei, så var jeg på et våtmarkssymposium i Jönköping for noen år siden. Ja, du har vel gått feil, du også. Og der brukte vi en halv dag på å definere hva våtmark var for noen. Og så spratt opp en norsk forsker som definerte våtmark som områder der man må bruke slagstøvler. Ja vel, og var alle fornøyde. Den blir stående som en klassiker, stående, ja. Inn i standardverkene. Ja, så bayou er altså noe våtmarksgreie med noen fugler og noen surkling. Men jeg tror vi... Du svarte ikke? Fugler og surkling. Det som slo meg her, skjønner du, var at jeg tror vi kan snakke om fugler, surkling, våtmarksområder, myrlente trakter og alt det der. Ja vel. I timevis. La oss gjøre det. En gang. Ja, visst. Uten, vi kan gjøre dette uten, tror jeg, egentlig, og at noen etterpå kan karakterisere eller klandre oss for å være kontroversielle. Mm. Og det litt forbausende at det forbauser jo meg at noen kan på en måte finne noe kontroversielt ved magasinet Borgerbølsen, men det skjedde jo at noen fant nattportrettet litt på kanten her, mm-hmm, siste uke. De gjorde det. Men ja, det er altså at noen fant nattportrettet, to fant nattportrettet, mm, kontroversielt. Ja. Men med utgangspunkt i ordet blue, i Blue Bayou, så valgte det blåeste vi fant. Ja, vi fortsetter denne etter vårt ringeskjønn gode tradisjon med nattportretter. Svein Egil Omdal har kvesset sin penn på vanlig kjekk maner, og har folkelivsskildrer så det koster etter, og personen kommer så smått i tale, så der tenker jeg vi er der vi skal være. Omslaget kom fra Jan Peder, da han plutselig sto der ute på Stadthavet, som 78 kilo ufisk, med linekroken gjennom fingeren og et krampaktig mannfolksmil nedfører hornbrillene. Det var bare tanken på minstelotten som forhindret at han ble kastet ut på igjen. Inntil da hadde han vært det mest ufordragelige vestlendinger visste, ja, nest etter Riksmålsforbundet. For folk vest for Holmestrandstunnelen var Syse en storvokst villokk med den eneste dårelokken i verden som er blitt partisymbol. I tillegg til verdens herligste kvinns har Nøtterø klart å frambringe et menneske så forfinet urbant at en mistenker han for å ha gobeleng og lavendel på hytten. Torkjell Berlsen, som liker å bli betraktet som en finsleppen salongløve fra byens edeleste deler, har offentlig bekjent at hans største last er at han ikke bruker smørkniv når han er alene. Han kunne blitt kommunalråd både i Sodoma og Gomorra på det, sammenlignet med Syse. Ifølge fru Else har nemlig Jan Peder kun en skavank, og det er at han henger fra seg jakker på alle stolryggene. Det kan han jo vanskelig kritiseres for, tatt i betraktning designet på jakkene han vanligvis går med. De ser alle ut som de er tråklet sammen av fargeprøver fra en svaksynt teppehandler. Tidligere hadde Kjell Magne Bondevik ene rett på denne typen jakker, men han har nå investert i en dress som får han til å se ut som en krysning av en utenriksminister og en videoforhandler som har mesteparten av sortimentet under disken. Bergfrid Fjose sa en gang om Kåre Kristiansen at han jo ikke kan for at han ser ut som en høyremann, og det til tross for at Kristiansen kunne passert som tillitsmann på Blitz sammenlignet med Syse. Det kan selvfølgelig vanskelig holdes imot Høyre at de velger en av sine egne som formann, i stedet for en som er vel ansett i småbrukarlaget. Men Syse har likevel vært en vandrende provokasjon mot alle motrørsler i norsk samfunnsliv. Hans nærmeste kontakt med landbruket er at han var initiativtaker til Chateau Neuf. Når Syse har vært på Dagsrevyen 3 dager på rad, og når er ikke Syse på Dagsrevyen 3 dager på rad, da ble det lagt anonyme blomsterbuketter foran Ivar Aasen-statuen i Ørsted. Men i løpet av valgkampen gikk det gradvis opp for folk i brattbakkene og skårfestene vest og nordpå at det ikke er mulig å forherde sitt hjerte mot denne charmerende rekvisitt fra en tid hvor portvin og kalosjer var vanligere enn pizza og kawasaki. I løpet av den siste måneden er Syse blitt noe det er umulig å mislike. En slags stivbeint og keitete, men intelligent slagferdig maskott. Han er i ferd med å bli hele landets Sysebass.
De eneste som ikke har latt seg skjarmere er dessverre en gruppe som Syse kunne trengt, høyrevelgerne. De lot seg heller dåre av hårspray og sprøyt fra Carl I. Hagen enn fagre løfter om treenighetens komme. Sterkere tillitsvotum har knapt noen statsmann fått, med minus 13% i kommunen han kommer fra og minus 12,5% i valgkretsen hvor han bor, skal Syse redde landet fra svartedød og økonomisk pest. Det eneste som nå gjenstår før kristmenn, bondemenn og høyremenn feier jentene til gro ut fra regjeringskvartalet, er at de tre gutta på skauen finner ut hvordan de skal formulere at regjeringen heretter skal være for og mot EF, tilhengere og motstandere av fri abort, for økning og reduksjon i landbrukssubsidiene, positiv samt negativ til distriktsutbygging, for og imot skatteletter og si et rungende ja og nei til Hurum. Til jul i fjor fikk Jan P. Syse boka Etikk i fjøset. Den har nok vært nyttig hver gang Johan J. har prøvd seg på et fult bondetrikk inne på Lysebu. I tillegg fikk han også Dantes Den guddommelige komedie. Den har åpenbart vært en inspirasjon. I'm an ordinary man who desires nothing more than just an ordinary chance to live exactly as he likes and do precisely what he wants. An average man of no eccentric whim who likes to live his life free of strife, doing whatever he thinks is best for him. Just an ordinary man. Jan P. Syse, hva sier du nå? Er du en sjarmerende portvin- og kalosjerekvisitt? Ja, det var ikke det jeg festet meg mest med, men det var jo et... dette var virkelig et bra portrett. Du synes det? Det er ikke noe du vil legge til? Er det noe galt her? Er det noe... Ja, det er masse galt, men jeg har ikke lyst til å trekke fra det nå, for det passer jo godt inn i det bildet som forsøkes lavet. Jaha, er det riktig det med 78 kilo? Han lurte fælt på det omdal. Ja, det er ikke så langt unna. Nei. Det er litt i tillegg, men det gjaldt jo hele beskrivelsen, så det er jo greit. Jaha. Hvor kom Høyres partisymbol fra? Er det lokken din? Nei, det er et tilfeldig sammenfall, men jeg synes det er en god myte. Jaha. Det har jeg ingenting imot det. Synes du forholdet til Vestland og vestlendinger generelt, er det noe litt anstrengt der, eller er det bare godlynt fra din... Nei, tvertom. Ja. Nei, det er det ikke. Det er ikke minst fra den tiden jeg var industriminister og virkelig var mye på de trakter, så har jeg falt på Vestlandet. Jeg vet ikke, jeg vil ikke si at de er gjensidige, men vi kommer i grunn veldig godt ut av det med hverandre, og den fiskekroken, den hjalp veldig godt. Det var da... var da liksom valgkampen snudde. Ja, hva var det var agnet med som du beit på der? Ja, det var en annen fisk. Ja, ja, det var jakten på den fisken som førte til at kroken gikk tvers gjennom. Du var veldig maritimt aktiv under valgkampen. Du var i gang med noen fisker og greier oppe i Nord-Norge også. Ja, da, det var jeg, men jeg har jo maritim bakgrunn. Og? Jeg begynte jo som sjømann. Jaha, Nøtterøy og der omkring, ja. Ja da, ja da. Hadde det ikke vært fordi at gangsynet ikke var så godt som det, eller det heter det sagt, det maritime syn var ikke så godt som det politiske gangsyn. Sånn var det, ja. Så jeg måtte skifte over fra sjømannsyrket til noe annet. Ja, men du føler ikke nå at du har seilt din skute på grunnen like forbaska? Nei, jeg gjør i grunnen ikke det, men jeg ser flittig på kompasset. Jaha. Kunne vi få et par sånne rykende, overdådig ferske insidertips fra Sysebu, av den der som fra Lysebu dagens møte opp der? Ja, det går fremover. Gjør det? Ja, ja da, det gjør det. Og det er det ingen journalist som har klart å få ut av oss nå på 2 dager. Nei, nå har du sjansen, du. Ja, og det går virkelig fremover. Vi går nedover, eller vi går... Hva? Nedover punktene på dagsorden. Jaha, og det høres jo umenneskelig vanskelig ut. Altså, det skal altså være for og mot EF, tilhengere og motstandere av fri abort, for økning og reduksjon i landbrukssubsidiene, positiv og negativ til distriktsutbygging, for og mot skattelettelser, og... Men det er jo litt av en kunst, det der. Ja, nasjoner har gått til borgerkrig på mindre... Ja, det er faktisk det, men det var jo en intelligent beskrivelse her, og den der med etikk i fjøset har virkelig vært nyttig for meg. Har det en guddommelig komedie, da? Ja, den er det. Ja, men det er jo noen sonderinger og noen befølinger der oppe som kan få blindeskrift til å virke enkel. Det synes jeg var i sterkeste laget, men vel, hvorfor ikke? Ja, men du er vel lyst humør?
godt humør. Ja, det jeg. Ja. Ja, det trenger man i mitt yrke. Det skulle jeg tro, ja. Men det noe som galt her? Positivt? I portrettet, ja. I beskrivelsen? Ja. Ja, det det jo selvfølgelig. Dette med klærne og alt dette, det jo ikke helt riktig, men i og med at jeg sammenlignes med motløven Kjell Magne Bondevik, så synes jeg jo likevel jeg kom ganske godt ut av det. Jaha. Så jeg har ikke så mye imot det der. Det liksom skapt et bilde, det stemmer ikke, men det noe i hvert fall et bilde. Din gamle jurist, bare for å komme tilbake til sjømannserfaringen din, din gamle jurist Carl Jakob Arnholm sa en gang at du haudabel som jurist, men også som menneske. Det har jeg aldri hørt før. Nei. Men hvem omtalte han da? Det var deg. Bevare meg vel, har jeg blitt tildelt den ære at professor Arnholm har omtalt meg? Ja, han sa haudabel, altså, han sa ikke leidabel. Jeg anser ikke at han visste hvem jeg var en gang. Ja. Du var ikke noen gløgg student, altså? Jo, jeg synes i grunnen jeg var ganske bra, men jeg hadde ikke noe særlig omgang med Arnholm. Nei, visst nei. Du, bare for avslutningsvis, for å ta en liten sånn sveip opp til Lysebu der, sånn, så tror jeg, når vi nå sier takk for samtalen og ønsker deg en fortsatt god natt, at du tror du må legge deg Vidar Lund Arnesens ord på hjertet. Ja. Du får høre dem. Ja, du vet, det var gemytlighet over alle grenser her nå. Det var et opptak fra lunsjsekvensen på Lysby i formiddag. Ja, der slapp vi til det, altså. Mm-hmm. Vi mener ikke før. I skogsantrekk, da. Det jo et veldig kupert og for vanlige, utrente mennesker nærmest utilgjengelig landskap der. Jeg tror, Knut, at du slo an en gal tone der da du sa skogsantrekk. Ja. Da jeg nevnte skogsantrekk, eller markadress, så misforstod du det da du kom i lendeklede. Ja, ikke det. Altså, lende. Man er ute i lende. Et kupert lende. Da har jeg på meg et lendeklede. Du var den eneste som dukket opp som tar sånn. Om natten har jeg nattdrakt. På skuter har jeg styrthjelm. I lende har jeg lendeklede. Ja, det er greit at du har styrthjelm på skuter, men det er også det eneste du har. Ja, det har jeg aldri lest noen foreskrevne. Jeg har nyrebelte. Du har av og til kommet kjedekondisjoner på grunn av din skuterandrekk. Jeg har en fabelaktig samling nyrebelte. Er du klar over det? Ja. Det er saker og ting som virkelig holder innvoldende stangene, det er gitt. Ja, jeg skulle mene det. Så ville det blitt shaken all over. Og, ja. Men det finnes diverse bilister som har forlatt bilen gjennom frontruta etter å ha sett deg kjøre forbi nyrebelte og hjelm. Og gevir, ja. Jo, nei. Jeg ser du driver og tukler med pressemeldinger og saker og ting, at det tårner seg opp mot en av borgerbevelsens høydepunkter her. Men slipp Sunde løs først, da, så får vi ordne resten etter hvert som du hyper. Ja. Ja. Øystein Sunde, smi mens like er varmt, hvilket naturlig nok fører oss over i den rykende presseverden der pressene, de går rundt hele tiden, gjør de ikke det? De fyker, de går rundt når de skal gå rundt, jeg mener, og da går de rundt også. Jeg er ikke så sikker på det, for jeg var jo i en periode her hvor en eller annen avis hadde noen presser som sto stille mens de skulle ha gått rundt. Jo, det var et arbeidsuhell, men altså til presserunden. En 67 år gammel dame fra Åssiden som er uførepensjonist vant i går 250 000 kroner på flakslodd i Drammen sentrum. Utdeling av flakslodd i denne størrelsesorden er ingen vanlig begivenhet. I Drammen går det fram av Drammens Tiden og Buskeruds Blad, men bare minutter etter at storpremien var et faktum, roet den 67 år gamle kvinnen det hele ned med en pølsenbrød. Den 9 år gamle andrepremie hoppa Jordalsblakka laut bøta med livet ved åpninga av hjortejakta i Rosendalshunda Morgan, melder Bergens Tidende. I det nedlagte mørtelverket i Nordre Ål har en innbruddstyv i løpet av helgen hatt et anstrengende arbeid med å skjære opp et pengeskap. Pengeskapet var helt tomt og var derfor heller ikke låst, sier politiførstebetjent Håkon Johansen på Lillehammer til Gudbrandsdølen og Lillehammer til Skur. Det strømmer fortsatt på med nye kompromitterende og til dels pinlig struttende gullroteksemplarer til Sør-Varanger Avis. I redaksjonen vurderte man faktisk lenge å sladde det mest maskuline eksemplaret, skriver Sør-Varanger Avis i et illustrert usladdet oppslag. Ubåt var havskilpadde, skriver Nordlys etter at Dagmar Steffensen fra Skjervøy trodde hun skulle bli rent i senk da hun var på bærtur til et sted i nærheten av Hamneide. Hodet som først kom opp, for så dukket ned, det var veldig lite sammenlignet med det enorme ryggskjoldet. Det hadde to store øyne og en ganske tykk hals, forteller Dagmar Steffensen.
Tre gjerstdøler gikk fullstendig amok søndag kveld, rapporterer Fedrelandsvenn. I Kvinesdal ble en Ford Escort tidligere i uken frastjålet både felger og dekk. Bilen ble stående igjen på lekablokker, som også viste seg å være stjålet, forteller Farsens avis. Olav Årestad har ikke navn på kaninene sine, fremholder Haugesunds avis. Øvrige nyheter om ballobotten en ukesnacks. Flere aviser melder denne uke at en gruppe forskere har funnet fram til en ny type mannlig prevensjonsmiddel. Prevensjonsmiddelet er et seddrepende plaster, og ettersom forskerne er svenske, er det kanskje ikke særlig overraskende at plasteret skal plasseres på skulderen. Denne meldingen skal muligens ses i sammenheng med VGs opplysning mandag om at Kjell Magne Bondevik møter Carl I. Hagens forsiktige invitasjon til våpenhvile med en kald skulder. Det er ingen tvil om at fjernsynet har stor påvirkningskraft. Allerede før den nye serien om hverdagsjus var startet, gikk Norsk Skuespillerforbund til domstolen for å få stanset den. Oslo byrett ga imidlertid NRK medhold i at serien kan vises. Som billighetserstatning vil Skuespillerforbundet få en videokassett med de avsnittene av serien som handler om opphavsrett. Førstkommende tirsdag vil amerikanske fjernsynsseere stifte bekjennskap med en svært lite glad laks fra Vestlandet. På direkten skal en intetanende oppdrettslaks fra Feie i Hordaland slaktes til stor festivitas og med Gro Harlem Brundtland i studio i New York. Blodet skal inngå i et underholdningsprogram. Hadde det vært et realistisk program, ville det neppe vært snakk om å slakte laks nummer 100 millioner. Da ville det nok vært mer naturlig å la Gro flå skattebetaler nummer 4 millioner. Regjeringen må slutte med alt hemmelighetskremeriet i EF-spørsmålet. Dette hevdet Kjell Magne Bondevik onsdag. Uttalelsen falt like før Bondevik stengte seg inne bak lukkede vinduer og boltede dører for å drøfte EF med Høyre og Senterpartiet. Stortingsrepresentant Grete Knudsen fra Arbeiderpartiet Hordaland har oppfordret kronprinsesse Sonja om å melde seg inn i Høyre. Etter å overveie spørsmålet skal kronprinsessen ha bestemt seg for ikke å følge oppfordringen. Avgjørelsen kom etter at hans majestet kong Olav hadde gjort det klart at han i så fall kom til å stille seg til disposisjon for fylkeslistene for miljø og solidaritet. En rekke meningsmålinger viser at Olav R. ville hatt langt større mandatsjanser enn John M. Judy Collins med en litt pusemyk og lun virkelighetsflukt, litt rett i forslag fra en verden så hård og brutal, der øks og gift er som bordkort å betrakte. Vi snakker om nyhetsverdenen. Pressrunden altså? Ja, vel. Det er nesten for fantastisk til å være sant, sier vakthavene ved Hardanger politikammer i Odda til Hardanger Folkeblad. Lørdag middag kom en tysker innom og fortalte at han hadde rygget på et skilt ved vegen opp til Ragde. Slik ærligdom er ikke vanlig i etaten, skriver avisen. Jeg trodde hull i taket på soveværelset skyldtes en vannlekkasje, men da jeg stakk støvsugeren inn mot åpningen fikk jeg et sjokk. Utveltet en horde med av insekter og durte som en mixmaster. Jeg stormet ut og fikk slengt igjen døra etter meg, forteller en ennå litt skjelven Mangel Jørgensen i Stuttervikveien på Åfoss til Telemark Arbeiderblad. Hun forteller videre: noen uredde mannfolk kom til assistanse. De fikk et svare strev. En av karene ble stukket flere ganger og undret seg over at reaksjonene som han alltid får ved bi- eller vepsestikk, kraftig hevelse altså, uteble fullstendig. Det var derfor tvil om hva slags insekter det egentlig dreide seg om. Men Telemark Arbeiderblads medarbeider Trond Andersen, som har bannet mye gjennom tidene etter å bli stukket av veps, er imidlertid ikke tvil om at jeg taler om veps, fastslår avisen. Du er en... Den 20 år gamle arbeidsledige frisøren Vigdis Andersen fra Søgne kunne ikke tenke seg å bli statsoverhode i Norge, fremholder avisen Aftenposten som kommer ut i Oslo. Nei vel. Til tross for kraftig allergi forbarmet en av våre lesere seg over en katt som en mann ville kvitte seg med ved å sette den av på bussen på en holdeplass på Kolbotn, fremholder Oslo-avisen Aftenposten. En dame i et parfymeri har snakket i telefonen i stedet for å ekspedere to 13 år gamle jenter som var ute på byen i store friminutt, opplyser Halden Arbeiderblad. En søt liten kanarifugl som lurte seg inn vinduet til ligningskontoret på Mo viste seg å være en fuglekonge, Norges minste fugl, forteller Rana Blad. Fuglen ble brakt til Rana Museums naturhistoriske avdeling som ga den friheten, men som fortsatt har den utenfor vindusruta.
En ting er nå at det strippes slik at bare trusa er igjen. Vi beveger oss på et helt annet plan når enkelte får lov til å rive klærne av med tennene, sier en kvinnelig innringer til Nordlands Fremtid. Jeg tviler sterkt på at kvinnene fikk lov til å slikke krem av de edlere delene til den mannlige stripperen her i vinter, sier kvinnen, som selv ikke har vært til stede på noen av strippershowene. Allerede på folkeskolen hadde jeg lyst til å bli lensmann, forteller lensmann Ole Børset i Stjørdal til Stjørdalens Blad. Barna i Grennehuset korttidsbarnehage vil ha slutt på bæsjing i sanda, fremholder Akershus Amtstidende. Så har vi en UFO-melding. To kvinner på hyttetur i Sauramarka observerte en UFO klokka 01.30 natt til lørdag. Andøya flystasjon sier at det ikke var noen flyvirksomhet, hverken militær eller sivil, i det aktuelle området, opplyser Andøyposten, som for øvrig ønsker å presisere at de to voksne kvinnene var totalt edru da de gjorde sin UFO-observasjon. Og til slutt, for første gang i Norgeshistorien har politiet mottatt anmeldelse om tyveri av fartsdempere, understreker avisen Tromsø, over hele forsiden og det vesentlige av side 4. Men vi har en til, nemlig, ja, vel, og det er at fylkesmann Ingvald Ulveseth har vært ganske frustrert, bare han kommer inn i en butikk opp i sesongningen, songsavis og så musikk. Just a gigolo, I ain't got nobody. Ja, der fikk du klint inn Louis Prima for andre gang bare i løpet av dette lille magasin, denne lille magasinposten. Ja, det er min skyld. Men jeg må jo kreditere deg for et usett vanlig kresent og neddempet tonevalg. Jeg synes jeg har... Du eksponerer skjønnånden i deg, synes jeg, når du... Det går mer på det at jeg har jo en tonekollasj inni meg. Ja, det får du si. Og jeg... Har du snakket med bedriftslegen om det, eller er det noe du holder for deg selv? Det eneste bedriftslegen sier til meg er fritt for eggebit og sukker. Og få det ut, sier jeg. Ja. Og så tenkte jeg at jeg skulle plukke grammofonplater for å kunne illustrere hva jeg egentlig har sydende, puttrende bolten inni meg. Så valgte du altså en liten komposisjon her av Casucci, Brammer, Cesar, Williams og Graham. Ja, det får du bare sette en strek over. Ja. Det får bli deres sak. Men jeg lurte på en ting. Tror du, jeg er jo ganske støv på kam, er det noe av dette her sånn som vi kunne lære av Louis Prima, å gå rundt som bakhårsmusikant, vi kan begynne der? Ja, ja. Arbeider så fra bunnen, ikke da noen raske innsvinger. Og noen parkometerhus og noen parkeringshus og spille for en liten gjennomrusten Mazda. La oss, vi legger opp planen sånn. Første uka spiller vi i noen bakhårer her og der. Andre uka så engasjeres vi da ved en sånn lite hoteller utenfor bykjernen. Altså det kan være Hells Fyrhotell for eksempel, eller det kan være altså Bellevue. Ja. Og så tredje uken så er det speilen, og fjerde uke så er vi klare for Arvids Håkon Magnus 18-årsdag. Ja, eller noe sånt. Hvilken bil for han, tror du? Nash. Nash? Nå har de holdt på lave biler, altså. De har forsikket 25 år siden. Ja, da får du starte igjen. Det kan ikke ligge på latsiden og gli videre på fordum suksess når det står kjekke norske gutter klær til å ta imot produktene på Slottsbakken. Ja, ja da. Nei, men det synes jeg vi har det mest repertoire. Jeg har satt opp en liste her for vårt repertoire. Nisser og dverge. Den er fin. Nisser og dverge, ja. Se Norges Blomsterdal. Og så har jeg fått med en virkelig hot en fra Sissel Kyrkjebøs repertoire, Vestland. Du tar den, ja. Ja. Akkurat, og det var besetningen, altså stilen skulle være sånn Louis Prima. Ja. Og du på kam. Ja. Og jeg på fagott. Du spiller etter eget fagott på filmen. Ja. Ja. Ja, men det repertoire, det høres greit ut i, og så klesser vi til med... Er det noen du vil ha med? Oh, What a Beautiful Morning, den er ja, jo... Ja, kan vi ta. Også noe... Altid ung. Et par av de der fine tyske lidrene. Ja, ja. Ja, og så tar vi litt... Røslein. Og så klesser vi til med noe fra Johnny Rottens repertoire. Mm. Og bare for de unge. Johnny? Rotten, altså noe fra Sex Pistols utsøkte repertoire. Og så tar vi til slutt et lite sånn Stavanger-potpourri. Og noe med Motorheads. Ja, eventuelt hvis det skulle bli krav om ekstra nummer. Eller også får vi da den stemningen, vet du, som Johnny, en sånn Buster, Point Dexter, de vil beskrive. Det ja. Er jo virkelig, det er vår verden. Den går for din regning. Ja. Fint. Fint det der. Ja da. Det kan du si det som... Jane Sibri. Jane Sibri, everything reminds me of my dog. Alt minner meg om bikkja mi. Sibri. Ja du, det er et interessant tema altså.
at alt minner en om hunden. Hvis jeg for eksempel hadde sagt til henne at en nappolampe, CD-spiller, elektronovn, vinterdekk, og hun da sier, nei, da tenker jeg bare på Bisevovsen. Da vil jeg ha diskret loset henne i retning av en herre med hvit frakk. Nei, og ikke jeg. Og megetsigende og følsomme øyne som hadde bedt henne om å sette ord på det. Alle vi. Vi, hvem vi? Nå skal du høre. Au. Alle vi som opplever jevnlig, døgnlig, ja, at vi roper et navn ut i en korridor, rassler med en lenke, ja, og roper, hei, Vesla, nå er det tur ut, og får ikke et svar. Mm-hmm. Så begynner vi å lete. Jaha. Og vi roper hele tiden, hei, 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 ut, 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 nå skal det bli gøy, sniff og lek, ballspill, barn, andre hunder, kom, kom, kom. Mm-hmm. Og så har vedkommende lagt seg på rygg, rede til å bli bukklødd, på et sted som er utilgjengelig for mennesker. Under oldemors springsjeslong, lengst borti et hjørne, innerst borti en krok, der ligger dyret og smiler skjelmsk til en, og venter å bli klødd på buken, og så må man selv ta seg fram bak der for å få lokket svine med ut. Men du går ut alene, altså. En annen dag kan det skje at man står på kjøkkenet og vasker opp, stabler opp den samle oldemors arveporselen i sirlige stabler, og sier, det er godt vi har tid til å sette dette på plass nå i skapet, for hunden skal jo ikke ut. Så beveger vi oss med dette uerstattelige arveporselen på brett, ut. Figgjoflint heter det. Så kommer dyret som skutt ut av en kanon, for å rundslikke deg og rasere samtidig arveporselen til verdier som ville sjokkert selv Oslo Børs. Aha. Alt minner om hunden din. Det er, har du man trenger selvfølgelig, hunder skaper glede og nærhet, kontakt, leik og kveik, men også en katastrofepsykiater. Du er i fint gjengen nå. Ja. Jeg har jo møtt den der lille tassen som springer ut hjemme hos deg og gnager i stykker selv armert stål. Har jeg introdusert det? Hun liker særlig godt armert stål. Ja, jeg har møtt henne. Fullvidt, betraktet som et kostholdstilskudd. Ja, det skulle jeg bortimot, tror jeg. Mm. Ja, jo, du kan bruke noe panserbrytende på henne, og hun vil bare knise av begeistring. Mm. I vår gård er det opp til flere balkonger. De fleste var? Vi har ikke lenger. Vi har spist dem. Ja. Hun spiser en ryhjelmsbalkong på under en halvtime. Ja. Støpegods, smijern, noe sånt. Og særlig litt eldet, litt sånn rustangrepet. Ja. Har du tenkt over at den der bikkja di... For Maja å spise en ny balkong er som å spise pølser uten sennep, er du klar over det? Nei, godt med hus forbi. Men jeg bare tenkte på en sånn ting som at hvis du hadde sluppet den der bikkja di løs med svømmeføtter og anvist henne i sånn gråretninger på slagskibet Blycher, så hadde Oslo vært kvitt noen forurensningsproblemer i en gang i fremtiden. Mm. Hun hadde grovtelget seg gjennom den der panserkrysseren der sånn, som du spiser potetgull, og det er ikke noe pent syn. Det er en hake, den planen der. Mm. Det er en vannskrekk. Mm.